Er det ikke nedlatende å hevde at det bare er én sann religion? Eller er ikke det veldig arrogant å hevde at du vet hva som er sannheten, mens alle andre trosretninger tar feil? Hvordan kan noen hevde at det bare er én religion som har sannheten? Det første som er viktig å holde fast, er at sannhet finnes. Det er noe som er sant. 10 ganger 10 blir 100. USA ligger ikke i Europa. Alle levende mennesker trenger mat og drikke. Internett eksisterte ikke for 1000 år siden. Det andre som er viktig å holde fast, er at 2 motstridende utsagn ikke begge kan være sanne. Gud finnes ikke. Det er Gud som har skapt universet. Begge de utsagnene kan ikke stemme, fordi at de motsier hverandre. Alle mennesker blir født i Japan. Mennesker blir født i forskjellige land. Neshorn kan ikke fly. Nesehornet Felix kan fly. Liverpool vant Champions League i 2019. Det var United som vant Champions League i 2019. Motstridende utsagn kan ikke begge være sanne. På den måten er også sannheten ekskluderende. At jeg ble født av min mor utelukker alle andre damer i verden. At 10 ganger 10 blir 100 utelukker 101, 1000, 10.000 og alle andre alternativer. Når vi hevder at noe er sant, så mener vi også at noe annet er usant. Det gjelder også livssyn, om man er muslim, sikh eller kristen. En ateist vil hevde at alle religioner tar feil. En jøde at dens religion er den rette. Og sånn også med kristendom. Den kristne vil kunne si at det finnes sannheter i andre religioner. Som god moral og for eksempel Gud som skaper som man finner i islam. Men at de tingene som motstrider den kristne tro, de er ikke sanne. Det er for eksempel ikke mulig å forene frelse og fortapelse med hinduismens lærdom om karma og reinkarnasjon. Sånn må vi være ærlige med hverandre og si at for eksempel om islam er sant, så innebærer det at alle de andre religionene tar feil der de motstrider islam. Dette er ikke nedlatende, men det er å holde fast på det man holder for å være sant. Og det kan man gjøre samtidig som man er tolerant. For man kan ha respekt for andres oppfatning selv om man ikke er enig. Det er fullt mulig å si, fint at du står opp for det du tror på. Jeg er ikke enig med deg, men jeg respekterer deg og din tro. Kanskje vi kan diskutere det og se om det er hold og sannhet i det du hevder. Det som vil være arrogant eller nedlatende er å si alle andre religioner er så dumme. Når du blir eldre, så skjønner du at det ikke er så svart-hvitt. Kristne er bare kjedelig. Muslimer er terrorister. Det er nedlatende. Og den siste er muligens en rasistisk holdning. Som kristne så holder vi fast ved Jesus, som sier at han er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Gud uten ved han. Altså er forholdet til Jesus avgjørende for frelse og sann tro. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Derfor så bruker vi uttrykket, det finnes bare én vei til Gud, og det er Jesus. Men det finnes mange veier til Jesus. Og derfor så er det også vanskelig for et menneske å bedømme om en annen tilhører og kjenner Jesus. Summert opp, det finnes sannhet. Våg å følge sannheten der den leder. Og å stå opp for sannheten. Jeg vil hevde, og har vist i andre videoer, at grunnlaget er sterkt for den kristne troen er den sanne. Derfor, tenk at andre er verdt at du deler sannheten med de. Fordi at jeg er glad i deg, så ønsker jeg å dele sannheten med deg. Og la oss rett og slett utfordre hverandre på å søke den sanne og rette tro.
Det var det for denne gang. Jeg gleder meg allerede til neste video. Kommenter gjerne dagens innhold, eller send inn et nytt spørsmål. Og husk å subscribe!